normalfordeling egentlig, og standardisering. Der skal vi se et eksempel på en praktisk bruk av standardisering. Skal vi se. Ja, vi kan kanskje ta dette sånn her, skal vi se. Så dette typisk en sånn lager anvendelse av for normalfordeling. Vi snakker om salget, det det samme som etterspørsel av lettmelk, tiende lettmelk fra en butikk. Og så har man sett på historiske data og funnet ut at dette kan se ut til å være noenlunde normalfordelt. Det varierer fra uke til uke, men mønstret kan tyde på en normalfordeling. Og gjennomsnittlig eller forventet sett så er det 1200 liter. Og variasjonen er sånn, den tilsier at standardavviket i fordelingen er 200. Så dette er jo tall 1200 og 200 her sånn, det er jo tall man ikke kan regne seg frem til. Det er noe man må se på denne butikken historisk. Hvordan går det? Noen uker er det 1300, andre er det 1600, noen er det 1200. Men i snitt så ser det ut til å være ca. 1200. Så kan man stille seg noen spørsmål ut fra disse forutsetningene her sånn. Hvis lagret ved starten av uka er på 1400 liter, det vil si her oppe. Så du legger lagret ditt helt oppe her sånn. Hva er da sannsynligheten for at det går tomt? Skal vi se, nå blir det ikke helt riktig på figuren min faktisk, fordi 1400 det er nøyaktig my pluss ett standardavvik, så det blir mer her nede enn jeg tenker. Her oppe har du to standardavvik opp, så det blir 1600. Da er vi nede i nullsonen nesten. Og så kan vi stille et annet spørsmål. Hvis vi vil finne et lagerstørrelse som er sånn at det bare er 1% sjanse for å gå tom, det vil si at salget på en måte, eller etterspørselen, er større enn lagerstørrelsen. Hvor stort må lageret da være? Jo, da må vi finne et eller annet lagerstørrelse her oppe, sånn at 99% av verdiene er mindre enn dette her sånn. Det betyr på en måte at i 99% av ukene så vil vi ha nok på lager til å tilfredsstille det tilfeldige salget som ligger rundt her sånn. Og så kommer det noen litt mer løse spørsmål. Vi ser på lager på 1400 liter her. Er det lurt å ha lager på 1400 liter? Det er ikke så godt å svare på kanskje, men det kan vi prøve på. Vi kan se hva er konsekvensen av dette i hvert fall. Og så spørsmål 4. Er det lurt å kreve så høy sikkerhet som bare 1% sjanse for å gå tom på lagret? Så vi kan se litt på konsekvensen av de tallene der som bare. Så spørsmål 1 og 2 er i hvert fall ting dere har gjort i statistikk 1, men vi tar og repeterer det allikevel. Så spørsmål 1 var, hva er sannsynlighet for at det går tomt? Jo, hvis vi sier at X er salget i en tilfeldig uke, så må vi finne sannsynligheten for at X er større enn 1400. Så vi har vår sannsynlighetsfordeling for X.
1200. Og ja, et eller annet sted her, 1400. Og vi skal finne den sannsynligheten der sånn. Vel, vi har ikke noen tabell som sier oss noe om x, fordi x har forventet verdi 1200 og standardavvik 200, men vi har en tabell for standardnormal. Så hvis vi sier at x større enn 1400, det er logisk akkurat det samme som å si at x minus my er større enn 1400 minus my. Så jeg kan alltid trekke fra det samme tallet på begge sider og beholde den ulikheten. Og jeg kan også dele med et positivt tall. Så hvis x minus my er større enn 1400 minus my, så må også x minus my delt på sigma være større enn 1400 minus my delt på sigma. Og hva er vitsen med det der? Jo, fordi her står jo akkurat den standardiserte versjonen av x. Og den vet jeg er standardnormal. Og her står det egentlig bare et tall, for her kan jeg sette inn verdiene for my og sigma. Så det står for så vidt på foilene der. Denne sannsynligheten x større enn 1400, den er den samme som å si at z, som er standardnormal, er større enn 1400 minus 1200 delt på 200, som jo blir 1. Så det blir z større enn 1. Og så tar jeg 1 minus komplementet, og så kikker jeg inn i tabellen og finner til slutt 0,16. Ok? Så sannsynligheten for x større enn 1400 er 0,16. Og det kommer vi til via standardisering. Så vi skal se litt hva det betyr når vi prøver å svare på spørsmål om det er lurt å ha lager på 1400 eller ikke. La oss se på det andre spørsmålet. Da var det snakk om å finne en lagerstørrelse som dekket etterspørselen i 99% av ukene. Så det skjønner vi er en verdi for den originale x-fordelingen, som må sitte ganske langt oppi her. Sånn at det er 99 eller 0,99 sannsynlighet her, og 0,01 bare der oppe. Så bare i 1% av tilfellene vil vi at etterspørselen skal kunne gå over denne magiske verdien C her sånn. Og siden dette er fordelingen til x, så kan vi regne om til standardisering via x minus my delt på sigma. Og så ser vi at det bør være en forbindelse her nå til den verdien, la oss si B, som gjør det samme for standard normalfordeling. Det vil si kutter av 0,99 der, og 0,01 der. Så dette er da lik Z. Så Z mindre lik B må tilsvare X mindre lik C. Så vi kan regne på det viset som står der oppe. Ok. Vi vil at C-en skal tilfredsstille dette her. Så la oss starte med P
av x mindre eller lik c. Og så standardiserer vi på begge sider. At x er mindre eller lik c, det må jo være det samme som at x minus my delt på sigma er mindre eller lik c minus my delt på sigma. Og så vet vi at dette blir en standard normal. Så vi må bestemme c, sånn at c minus my delt på sigma kutter av 99% i standard normalfordeling. Okay? Så egentlig det jeg har gjort der er å si at dette må være lik c minus my delt på sigma. Så hvis b er lik c minus my delt på sigma, det er det samme som å si at c, som er den verdien vi er ute etter, er lik my pluss b ganger sigma. Disse to ligningene her sier akkurat det samme. Det er bare å løse ut. Så spørsmålet blir, finne b. Sånn at p av z mindre lik b er 0,99. Ok, la oss gjøre det i tabellen. For her er vi nede på standard normal. Og vi skal ha sannsynlighet 0,99, eller noe som er veldig nær med det. 99. Her er tallene veldig like, alle er tett oppi, men den der er veldig nær 0,99, va? Så vi bruker den. Det er sikkert grei nok tilnærming. Her er bare en 10.000-del av gårde. Og det svarer til 2,33. Så dette her betyr at B må være 2,33. Ok, så da kan dere velge om dere vil gjøre dette her med symboler sånn. Eller om dere vil sette opp, ok, vi må da ha C minus my delt på sigma. Må jo være lik den B-verdien da. 2,33. Og så regner dere ut at da må C være lik my pluss 2,33 sigma. Og hva er 2,33? Ja, dette har vi sikkert på foilen der. Ja, hvis du setter inn noe my lik 1200 og sigma lik 200, så får du ca. 1666, som er da det kritiske lagret for den valgte sannsynligheten for å kunne gå tom. Så det vi kan merke oss bare av den beregningen her sånn, er at vi egentlig nå har løst ikke bare dette spesifikke problemet, men vi har løst alle sånne etterspørselsproblemer hvor vi krever 99% dekningsgrad. Så hvis du da bare sier meg et tall for my og et tall for sigma, så vet jeg at jeg må ta my pluss det magiske tallet 233 ganger sigma. Så da har vi egentlig en formel for et 99% sikkerhetslager, så vi har gjort noe mer enn å løse akkurat den konkrete oppgaven. Og det er det som er veldig fint med matematikk og den type fag, at du har disse. Du kan regne med parametre og bokstaver, og så kommer du fram til noe som ikke bare er svaret på et helt konkret spørsmål, men en formel for noe. Så vi har nå, og det er klart hvis vi satt 95 i stedet her sånn, så ville vi finne bare et annet tall der sånn. Det ville skje på akkurat samme måten, bare at du ville få 1,96. Eller 1,64 vil du få her. For det var det vi startet med akkurat, var 0,95 i forrige timen. Så alle sånne sikkerhetslager, de har den formen her på den kritiske grensen, men dette tallet her er avhengig av risiko, eller sannsynligheten du vil ha for å dekke etterspørselen.
Så dette fine greier. Ja. Så var det spørsmål. Det lurt å ha lager på 1400? Vi husker at sannsynligheten for da å gå tom, den var 0,16. Det betyr at vi sånn cirka en av seks uker eller noe sånt, så går lagret tomt hvis vi bare sitter og gjør ingenting. Men i den virkelige verden så fungerer selvfølgelig ikke ting sånn. Hvis vi lagret... Ja. Vi må vite om kostnader for eksempel, og muligheter for å etterfylle lagret underveis. Har du bunnpris, så det flere bunnprisbutikker i Molde. De kan kanskje flytte over varer og så videre. Og så må vi vite litt om... Altså det klart det koster å ha mye på lager, men det koster noe å gå tom også. Så man må... Skal regne ordentlig på dette, så må du se på kostnadene ved å gå tom, kontra kostnadene ved å ha et stort lager. Så går du tom, så får du sure kunder som kanskje, hvis du, dette skjer ofte, så finner de seg en annen butikk, og da får du en høy kostnad. Så kan det finnes substitutter, for eksempel dette var tiende lettmelk, mens kanskje det finnes flere lettmelktyper som, andre, som kundene da kan velge hvis det tomt for akkurat denne her. Og lagerkostnader, så det må vi selvfølgelig inn i bildet. Så det var et lurespørsmål på en måte, eller i hvert fall et spørsmål for å få folk til å tenke. Det ikke mulig å bruke statistikk til å svare på det spørsmålet her. Så. Det ikke mulig å bruke bare statistikk. På den andre siden så det ikke mulig å svare på spørsmålene uten å bruke statistikk heller. Fordi vi trenger en del av svaret må involvere dette tallet her. Så. Så det andre spørsmålet har da et lignende svar, kan man forvente. Vi spurte om, hvis jeg bare vil ha 1% sjanse for å gå tom, så må jeg ha 1666 på lager. Er det særlig lurt? Ja, det igjen ikke mulig å svare på det bare med å se på tallene her sånn. Vi må vite... Eller, ja, det blir en vurdering som involverer flere andre ting. Så et viktig moment her selvfølgelig at hvis du starter hver uke med sikkerhetslager eller et lager på 1666, så vil du jo nesten alltid ha en melk som en uke gammel. Ja, 99% av tilfellene, og melk jo ikke akkurat langtidsholdbar vare, så her det melken som blir sur, men kanskje ikke kundene. Så det eneste vi kan si at siden melk kanskje bare har en uke eller litt mer holdbarhet, så det ganske stor sannsynlighet for at dette for mye på lager. Dette jo logistikkspørsmål, og ting man må forholde seg til når du driver butikk, for eksempel, driver business. Det ikke mulig å drive butikk uten å bestemme seg for hvor mye du skal ha på lager av alle varer, faktisk. Det må bestemmes, og det må gjøres. Så en del av den logistikken som skal svare på dette her, sånn, må involvere statistikk også. Eller la oss si sannsynlighetsregning av denne formen. Og jeg skal bare foregripe litt. Ofte kan dette her være vanskeligere også. Det sånne ting som vi skal drive litt med mot slutten av kurset. Det kan jo være, la oss si at det ikke var melk, men at det var is eller øl eller noe sånt. Hvor etterspørselen typisk kan være avhengig av andre faktorer. Så hvordan skal du sette opp lagret hvis
hvis du har en etterspørsel som ikke bare en fast normalfordeling, men som kan være avhengig av for eksempel vær eller andre yttre forhold. Ja. Ok. Så dette egentlig bare det jeg har sett. Vi trenger mer enn bare sannsynlighetsregning I praktiske problemstillinger. Og så det selvfølgelig viktig her å forstå at de svarene vi har, det jo helt avhengig av at den modellen, vi har satt opp en modell for etterspørselen, det vil si at variasjonen tilsvarer en normalfordeling med sånn og sånn forventet verdi og standardavvik. Dette riktig? Og parametrene noenlunde riktige? Hvis dette her faktisk ikke den riktige forventede etterspørselen, så jo de svarene her nok så verdiløse, selvfølgelig. Så det ja. Det en del ting å tenke på I dette. Ja, så da forlater vi litt sannsynlighetsregning, og så ser vi på det siste delen av repetisjon. Og da går vi over I noe ganske annet egentlig, nemlig det som heter deskriptiv statistikk, eller beskrivende statistikk. Og det går stort sett ut på å gjøre store datamaterialer oversiktlige ved hjelp av å trekke ut nøkkeltall og grafiske fremstillinger og tabeller og sånt noe. Så kapittel 1 I boka og også dette notatet eller kompendiet til Rekdal tar for seg det mest sentrale av dette her sånn. Så, ja, vi kommer til å se mye av dette her når vi starter litt med Excel, men typisk vanlige grafiske fremstillinger, det sånne, ja, hvis du har partioppslutning, Arbeiderpartiet, Høyre, SV, så videre, så kan du spørre 1500 personer, hva ville du stemt hvis det var valg I dag, og så svarer de A, H, SV. Så får du en svær dataliste med forskjellige svar på dette, som helt håpløst å sitte og kikke på. Men man oppsummerer det grafisk med en, for eksempel et søylediagram. Sånn, så forskjellige partier bortover. Eller et sånt kakediagram, det gjør akkurat samme nytten. Så får du en veldig sånn grei visualisering av fordelingen innenfor forskjellige, det vi kaller kategoriske data. Noen ganger så bruker man Pareto-diagram, vet du hva det Det egentlig bare et søylediagram sånn her, man bare sorterer det sånn at den største kategorien kommer først, og så neste og så videre. Så den vil da se ut som, hvis det var noe FRP der, så står det A, H, FRP, og så videre nedover. Nei, histogrammet ikke det samme, det skal jeg si nå, for hvis vi ser på at dette her har med kategoriske data å gjøre, hvor du bare har, du kan tenke på det som observasjoner av en diskret variabel egentlig, du har bare et endelig sett med, eller et begrenset sett med mulige verdier. Så da teller du opp hvor mange prosent, eller hvor mange antall som I, som sier A, og så videre.
Nei, nei, det histogram noe annet. Kan si hva et histogram for det har med kontinuerlige data å gjøre. Et Pareto-diagram. Det egentlig bare et, skal vi si, et sortert eller ordnet. Søylediagram. Så det brukes ofte i sånne her kvalitetskontroll og sånt nå, hvor du har prosesser og sånt, så ser man på, la oss si, feilkilder. Hva er det som gjør at vi får feil i produktene våre i denne produksjonslinjen her sånn? Og så har man feilkilder A, B, C, D, E, F, mulige feilkilder. Så ser du på, av alle feil i produktet vi observerer, så var det 73% som skyldtes D, 16% som skyldtes E, og så bare bittelite grann av de andre. Da vil man, i stedet for å sette opp som en søyle med A, B, C og D, så setter man opp med først den som har mest. Den som har nest mest, og så for eksempel F. A, C og så videre. A, C, O, D, A, B og B. Sånn. Nettopp for å prøve å liksom visualisere hva er det som er de viktigste feilkildene her. Og det er veldig typisk sånn at en eller to av mulige feilkilder forårsaker nesten alle feilene. Det er en sånn 20-80-regel for eksempel som sier at 80% av feil skyldes 20% av årsakene. Så hvis du kan finne de få viktige årsakene, så kan du redusere feil betydelig. Ok, histogram. Derimot, det er for kontinuerlig setter gåsøyne, men det bruker vi når vi observerer noe som befinner seg på en skala, hvor du tenker deg at alle verdier egentlig på den skalaen kan være mulige. Så det er ikke 1, 2, 3 nødvendigvis, eller sånt noe, eller A, H, S, V, FRP, men det kan være alt fra, la oss si, høyden på en student ved Høgskolen i Molde. Det kan være alt fra, la oss si, 140 til, ja, du kan sette noen over 2,10 foreløpig. Så hvis du observerer nå 200 studenter, så vil et histogram, da vil jeg først lage meg intervaller her, la oss si 10, så vi får 160, 180, ja, 200, da blir ikke 210 der, men shit der. Og så tar jeg alle disse studentene, 200, ja, jeg tror ikke jeg orker å holde på så lenge, men de sitter inne her. Og så teller jeg opp i hvert intervall hvor mange av mine 200 studenter var mellom 1,80 og 1,90, jo kanskje 7%, mellom 1,70 og 1,80 kanskje 25-30%, mellom 1,60 og 1,70, kanskje noe sånt, og 1,50 og 1,60, noe sånt, også noe sånt, og noe sånt, og så kanskje egentlig ikke så veldig mange der.
Dette et histogram. Ja. Så det gir deg en godt bilde. Hvis du har et stort antall data, så gir det et veldig godt bilde av fordelingen til høyden på studentene. Det et histogram. Så i forlengelsen av det så kan vi tenke oss at høyden tar en tilfeldig student og binder fast og måler høyden på, så det en tilfeldig variabel. Og den har da en eller annen sannsynlighetsfordeling. Og den sannsynlighetsfordelingen, den vil kanskje ligne noe på dette histogrammet. Så hvis jeg har bra med data, så vil jeg kunne få en ganske god sånn tilnærming til det som vil bli den faktiske sannsynlighetsfordelingen på den variabelen her. Så histogrammet sier noe om egentlig sannsynlighetsfordelingen til det vi studerer. Ja. Det veldig bra at du sier fra når du ikke, eller når det noe som ikke stemmer for dere, så tar vi det opp. Men nå har vi satt skille mellom histogram og søylediagram og Pareto-diagram. Very good. Ja, noe som heter spredningsplott, scatterplott på engelsk. Det bruker vi når vi ser på to variabler som har samme variasjon. La oss si, for å ta noe som er knyttet til dette, hvis x er høyden og y er vekten til en student, så det selvfølgelig en samvariasjon mellom x og y. Så en veldig høy student, eller en person, dette gjelder ikke bare studenter, en veldig høy person vil også ha en tendens til å ha høyere vekt enn en lavere person. Så en veldig høy student vil ha en x oppi her sånn. Han vil også tendere, eller hun, tendere til å ha en vekt oppi her, mens en som ligger i nedre skikt av høyden vil også ha en tendens til å være lettere. Og så det selvfølgelig variasjoner på grunn av bredde, som gjør at når jeg plotter observasjoner x, y og y, y setter inn disse punktene, så kommer ikke de til å ligge på en rett linje sånn her, men det en del variasjon. Så det finnes noen som ganske høye, som ekstremt slanke, og noen som ikke så høye, som ikke så slanke, og så får vi en variasjon sånn her. Dette et spredningsplott, og det viser en tendens til samvariasjon mellom disse to variablene. I forlengelsen av dette sånn, det kommer vi til å snakke ganske mye om i dette kurset, har vi det som heter regresjonsanalyse, som går ut på nettopp å studere trenden i sånn samvariasjon, og også utnytte det til forskjellig bruk. Og til slutt, siste grafiske viktige fremstilling, det vi kan få tidslinje plott. Det da typisk børsnotering på hovedindeksen på Oslo Børs, observert for en mengde dager. Det ser da ut som noe sånt. Det kaller vi ofte tidslinjeplott. Alt dette her skal vi klare å lage greit med Excel. Det kan dere kanskje fra før også, men vi tar og ser på det neste uke. Ja. Noen nøkkeltall som dere også har sett før. Men vi skal se dem igjen. Ja, jeg tar det vekk. Gjennomsnitt, det vet vi.
Bort. Det bare, hvis dette XI, så summerer du verdiene og deler på N. Det kan vi skrive sånn. Da får du det som kalles for X-strek. Og det det tall som sitter og som forventet midt inni her et eller annet sted. Eller som regel sitter det midt inni der et eller annet sted. Vi skal se. Vi må være litt forsiktig med min faktisk. Så det sagt å være et mål for sentral tendens i data. Så skal måle liksom hvor dette her tallet typisk befinner seg, hvis det etterspørsel eller noe sånt. Høyde. Hva liksom typiske verdien? Skal vi se, bare se om jeg... Jeg tar disse her litt nøyere etter hvert, så jeg kan bare ramse det opp nå. Vi har median, som en alternativ til gjennomsnitt. Vi har standardavvik, som et mål på variasjon i data. Og så har vi dette som vi kaller for korrelasjonskoeffisient, som måler nettopp styrken av en sånn samvariasjon som dette her. Sånn. Jo høyere korrelasjonskoeffisient, jo sterkere denne sammenhengen. Så vi skal prøve å komme igjennom, ja, vi har ikke så veldig mye tid igjen, men vi kommer igjennom det vi kommer igjennom. Gjennomsnitt. Sånn som her. Mens medianen definert på en litt annen måte, den rett og slett, når du sorterer tallene fra minste til største, så tar du den midterste av observasjonene. Så da skal du ha like mange på hver side av den, hvis det et odde antall observasjoner, eller så tar du gjennomsnittet av de to midterste, hvis det et partall i antall. Ja. Så skal vi se på det eksempelet som viser at gjennomsnitt noen ganger kan være litt uheldig å bruke når du skal måle sentral tendens i et datasett. Ofte så går det bra, for eksempel hvis du måler høyden på en gruppe mennesker, så vil gjennomsnitt gi et bra uttrykk for det typiske mennesket, mens hvis du måler for eksempel inntekt i Molde med et utvalg, så vil du kunne få problemer hvis du bruker gjennomsnitt som mål. Og det ser du av dette eksempelet her, som ikke helt urealistisk. Du vil finne ut hva tjener en typisk yrkesaktiv mann i Molde. Og du vil ikke gå inn og sjekke alle, men du vil ta et utvalg, la oss si på 100 menn. Og da får du typisk, eller du kan risikere å få 99 såkalt typiske menn, som har inntekter mellom, la oss si, 300, ja, 350 000 til 600 000. Og så det en av disse her sånn. I eksempelet kalt Reidar. Som har inntekt på 34.850.431. Og det ender, det noen i Molde som har sånne inntekter faktisk. Det ikke så mange, men det finnes. Så da må vi faktisk opp hit og langt inn i skauen borti der for å kunne tegne inn det. Så 1 million her. Ja, vi har i hvert fall borte ved veggen der eller noe sånt, for å få inn inntekten til den andre siste karen der. Så alle de andre har inntekter her sånn. Og så det en som sitter langt borti der. Da vil jeg si at den typiske inntekten, den ligger nedi her et eller annet sted. Tar du gjennomsnittet av disse her sånn, så tar du jo summen, og så deler du på 100, og da ser du at bare bidraget fra denne ene karen her sånn, til gjennomsnittsinntekten, det 34.850, delt på 100, det 348.000. Så hvis du tar gjennomsnittet av de her sånn, og så tar med han karen der, så kommer gjennomsnittet ditt til å havne her et eller annet sted, tenker jeg.
som betyr at alle I de 99 der sånn, og kanskje 99% av Moldes befolkning, har inntekt som betydelig lavere enn det du har regnet ut som gjennomsnitt. Så da ser du at dette, denne, la oss si, undersøkelsen her sånn, den helt utrolig sårbar for om du får med en veldig avvikende observasjon da, et tall. Så vi ser at gjennomsnittet ikke robust for store avvik. Så hvis du har et utvalg med eller uten radar, så får du gjennomsnitt som helt sykt, eller noe som veldig bra. Tar du derimot medianen, så ser du at, ok, det skal være den midterste her, så jeg skal telle meg opp til 50. Egentlig skal det være en snitt mellom nummer 49, ordnet nedenfra, og nummer 50. Og om den I utvalget som har høyest inntekt sitter her, eller langt inn I skaven der sånn, det flytter ikke medianen I det hele tatt. Det bare, det liksom den kjernegruppen her sånn, som bestemmer medianen. Så det, den trekker ut den typiske inntekten, uavhengig av om du har store avvikere, noen få avvikere I utvalget. Så vi bruker veldig ofte gjennomsnitt, men du må bare forsiktig med det der med veldig avvikende observasjoner. Skal vi se. Jeg tror vi bare stopper der. Det ikke noe vits å kjøre over tiden her nå. Det kan du bare lese ferdig dette notat 1 til når vi møtes neste onsdag. Og så tar vi det ganske raskt der, og så tar vi det Excel-notatet på, også på onsdag. Det et sånt lite PowerPoint som også ligger på fronter.